Nå er jeg som skal ha vann. Ja, gå frem til deg. Inge, nå må du slappe av. Nå er det lov å se, vet du. Nå er det lov å ta inn. Jeg er ikke sikkert han synes det er så utrolig morsomt med pupper og alkohol. Dessuten synes jeg er ganske frekt å komme så vanvittig sent. Det er jo tross alt hans fest. Nå har vi sittet her i snart 2 timer i denne gudsflate bula. Det er ikke greit, ass. Faen, hva er dette for noe? Hvem er det som har hyret oss, hæ? Har dere leid inn 2 torpedoer for å kidnappe Geir? Det er jo helt sykt! Er du spik? Spennende! Gjerne! Det er jo helt sykt! Herregud, de skulle ta med seg hit, og så skal vi bare kødde litt med noe. Ja, begynner det å bli litt sent nå, eller? Hvem er disse gjerningene? Vi må dra redd av! Der er hun der. Hun jobber for han ene torpedoen. Hun vet hvor de er hen. Ja, det kan ikke stoppe her, det er dritdårlig nabolag. Ta stopp da, for faen! Hva kan hun hjelpe oss med, bortsett fra å gi oss klamydia, eller herpes, eller AIDS, hold eller... Hold kjeft! Du hjelper ikke akkurat, ok? Han kjenner det. Hvorfor skal... Jan Ole... horekunde? Fy faen, se der da. Det er noen som plukker opp Laila igjen, altså. Hei. Hei, folkens. Dette er Laila. Hun skal vise oss hvor de er hen. Hei. Laila, hva i hel... Hva faen gjør vi nå da? Enast i paragraf 625, så er alle dere arresterte for sekskjøp. Jeg visste det! Så vær vennlig, og stepp ut av bilen. Nei, kom igjen, bare kjør. Og selvfølgelig ta med hora. Nei, kom igjen da, bare bonga oss nå, kom igjen! Jævla horekunde! Hello. New you. Great look. Great style. You're beautiful. New you. Great look. Great style. Yeah. New you. Great look. Great style. You're beautiful. New you. Great look. No matter what game you play, good taste is good taste. Du, vet du om Rundqvist er hjemme? Nei, jeg tror hun dro nå nettopp, ja, så... Ok, da får jeg informere henne senere. Ja. Det har vært noe for deg, jeg vet om hun er... har fast følge nå. Nei, ikke nå lenger, så... Så jeg tenkte å invitere henne ut, kanskje hun er... Nei! Kanskje. Er det sant? Kanskje. Du, Jonathan din røver! Så bra! Så... Welcome, ladies and gentlemen, once again to the Unknown Circus. Get out your fun pants and your happy hats, because what you're about to witness is the most delightful mystique of all times. How about a hand for Mr. Oscar Lobbein? Well, congratulations. You're a fucking disaster. I put my name and reputation on the line for you. You can collect your walking papers on the way out. Listen, Al, if you give me another chance, I'll give you those Houdini handcuffs you've always wanted. I swear to you, if you fuck this up, I'll lay your fucking nuts on a fucking dresser and bang him with a fucking hammer. You got 2 days.